Hva slags bagasje hadde egentlig dronning Maud med seg da hun kom til Norge i 1905? Og hva skjedde da hun pakket ut den? Det jeg har gjort er å gå i britiske arkiver, og i nye og til dels uutnyttede arkiver, som ikke engang britene i all sin kongeforskning har vært borti. Bryllupet har jo vært regnet som noe lite privat og som var isolert i Buckingham Palace, men det var det altså ikke. Det var et stort folkeopptog rundt bryllupet deres i 1896. Det mest spennende jeg har funnet er jo at midt oppe i traktatsforhandlingene, like etter unionsoppløsningen, så var altså kong Haakon og dronning Maud involvert i en arvestrid. En strid som hadde veldig hatske overtoner. Vi kan vel egentlig spørre oss om dronning Maud noensinne ble norsk. «So unhappy I'm being here only with foreigners», sier altså den britiske prinsessen som har vært norsk dronning i 9 år.